Anne har satt seg som mål å gå birkebeinet. I forrige program fikk hun testet formen, og Bjørn mener at oksygenopptaket hennes må bli bedre. Men før de skal ut på ski, må Anne få orden på utstyret. Langrennsski skal du ha. Det har vi litt av her. Ja, så bra. Når det gjelder langrennsski, så er utstyret veldig, veldig viktig. Det går litt på spenn i skia, altså hvor stiv skien er. Høyden din og vekta di. Skal vi ha dette på film? 1,73 høy og 63 da vi var sist, men 60 sist gang jeg har målt. 60 kilo. Faktisk, men det kan være greit å gå på da. Så når du er 1,73, så blir det en ski på 1,97. Jeg husker da jeg var liten, så var det som at man skulle holde sånn og så gjøre sånn eller noe. Ja, du treffer nesten. Men... Da var ikke den regelen sånn helt feil? Nei, den er ikke helt feil, men skien har blitt litt kortere etter hvert. Siden jeg var liten. Siden du var liten, så har skien blitt kortere. Okay. Absolutt. Så da har vi jo litt forskjellige spenn å velge mellom, så vi får bare prøve å måle litt og se om vi finner noe som passer til deg. Mm. Synes de ser helt like ut, ja da? De ser veldig like ut, men de er allikevel veldig, veldig forskjellige. Okay. De er også veldig forskjellige innad i parret, det vil si at den ene skia kan være stivere enn den andre. Vi må google på begge. Det skal vi ordne. Veldig mye mer avansert enn det jeg hadde forestilt meg på forhånd. Ski er en vitenskap, og det er faktisk en av idrettene hvor utstyret teller mest, i hvert fall på toppnivå. For å finne et perfekt skipar, så går vi vanligvis gjennom en... Ja, litt avhengig av hvor heldig man er på første forsøk. Men veldig ofte så er man gjennom en 4-5 par før man finner det paret man virkelig vil ha. Ok. Vi ser om vi finner noen sko. Ja, jeg tror kanskje jeg trenger både sko og staver også. Ja, da ser vi på sko først. Ja. Mm-hmm. Da er det litt forskjellige sko å velge mellom også. Litt avhengig av hvilken fot du har, om man er brei eller smal eller midt i mellom. Midt i mellom, tror jeg. Vi begynner med en sko her, for eksempel. Ser hvordan den sitter. Er det viktig at tåa ikke butter i fram i, så skal den selvfølgelig heller ikke kippe bak. De føles helt passet, altså. Bredden og alt sånt funker greit. Ja. Ja. Størrelsen er riktig. Det var sko. Staver. Skal vi se på staver? De billigste stavene, de er laget av glassfiber. Så kommer det aluminiumstaver, og så er de beste stavene laget i karbon. Jeg vil gjerne ha de beste. Det tror jeg du skal ha. Få se om ikke det stemmer med den regelen om det er omtrent under der. Det er nok nesten. Ikke sånn helt. Nei. Ikke helt på jordet. Det blir fint. For det er viktig. Det er veldig viktig. Lykke til. Takk for hjelpen. Bare hyggelig. Ha det bra. Lykke til.